Det første du sjekker er at vesten er hel, og den er ren, og den har ingen synlige skader. Bare gå over vesten din, se foran, se bak, kontroller at reimene sitter som de skal. Spennende er viktig, bare sjekk at den holder stand, og du kan åpne og lukke den på den måten. Man åpner vesten veldig enkelt ved å ta tak i glidelåsen. Og rett og slett dra den rundt på den måten her, slik at man ser lungen som ligger inne. Det første jeg sjekker her da, er gasspatronen og utløsermekanismen. Her er det et vindu med to indikatorer som begge skal være grønne. Det første jeg gjør er å løsne utløsermekanismen. Den skrur man enkelt og greit bare ut på denne måten. Og da ser man at den grønne indikatoren skifter til rødt. På denne utløseren så står det en utløpsdato, måned og år. Det neste jeg gjør er å skru løs gasspatronen. Da indikerer det andre vinduet også rødt. Da sjekker du at patronen for det første er hel, ikke har noen synlige skader. Sjekker at vekten på patronen, som i dette tilfellet skal være 139 gram, faktisk stemmer overens, og det kan du sjekke ved rett og slett å veie den på en kjøkkenvekt. Dette er den manuelle utløsermekanismen, og sjekk at når du drar i den, så beveger den seg på en lett og fin måte. Så skal du sjekke selve lungen. Da løsner du den fra trekket, bretter den helt ut, og ser etter synlige skader på begge sider, foran og bak. Når du skal pakke lungen tilbake, så er det veldig viktig å ikke rulle eller dytte. Du skal brette i henhold til de skjøtene som ligger der. Brette rundt hele, forsiktig, sammen, inn, slik at den former seg etter selve vesten. Før du lukker vesten, så skal gasspatronen skrus på igjen. Det skal synliggjøre seg en grønn indikator, utløse mekanismen på samme måte, og dermed viser det seg to grønne vinduer. Når du har pakket lungen inn igjen, så skal glidelåsen tilbake. Det som er viktig her er å passe på at den manuelle utløsermekanismen trekkes ut gjennom den gule feltet på glidelåsen og lukkes igjen før glidelåsen trekkes tilbake rundt vesten og stenges igjen på den måten. Da skal vi ha på oss vesten og sjekke at alt er i orden. Åpner den, tar den på som en ryggsekk. Sjekker at spennene funker. Skrittstroppen, viktig. Den er på. Denne vesten sitter litt løst. Da tar man tak i siden og strammer den. Sånn. Så den sitter stramt og fint og kjennes behagelig å ha på. Og da gjenstår det bare å se om dette funker i virkeligheten. Og det gjorde det.